miniserie, tre kanskje video. Vi skal rett og slett spille garasjegreiene. Hva heter det? Gas Station Simulator. Så vi skal vi starter rett fra starten av. Det er første map der vi startet, tatt over bensinstasjonen. Og vi har liksom vært oppe I rommet vårt her. Jeg har spilt det før på stream. Så jeg starter en helt ny save. Og det her skal bli en egen serie. Så det blir liksom litt sånn tasting, og så det meg som visker til dere som har lyst til å se på. Jeg håper gameplay blir greit og tatt imot greit. En episode var I mellom et kvarter til en halvtime tippe. Jeg litt grann opptatt I dag, så det var ikke så lenge I dag. Siden jeg har spilt det her for så rundt jeg liksom, da vet jeg hva jeg skal til og sånt. Det ser sikkert litt rart ut slik jeg sitter nå, men jeg må bare sitte sånn. Jeg ser forresten at jeg kan fikse kamera, så kamera kan være på den siden her. Da vil ikke kamera være over I tasken eller oppgaven eller challengene. Jeg beklager at det ikke ble noe video på lørdag. Nei, onsdag. Jeg sa jo I videoen at... Awesome.
Så jeg må nesten bare legge.